Vær hilset alle sammen! Eller kjolehopp, sånn som jeg pleier å si. Velkommen tilbake til litt grann oppdrag Almaas. I forrige episode så fikk jeg mange gode tips til hvordan man faktisk skal drive butikk. Selv om jeg klarte det på slutten her da. Beklager for at jeg ble så sint da. Beklager det. Og takk for all moralsk støtte, og beklager til dere som synes det var dumt at jeg skrek så mye. Men jeg fikk mange gode tips i kommentarfeltet, så det skal jeg gjøre mer av. Men jeg har også lyst til å få den siste forfremmelsen til Jonneren. Og det er det jeg har jobbet litt off-cam mot nå. Se der, nede i høyre hjørne. Jeg har kommet ganske langt på vei, så nå skal vi komme oss videre på vei. Jon, når skal du på jobb neste gang? Du er på jobb. Og her er en sint Newberg. En sint spøkelse Newberg. Else jaget Newberg ut fordi han var på do, og så gikk han gjennom vinduet. Ok. Etter at du har vært på do nå, frøken, så må du ta og reparere det der, og så må du ta mapp opp det der. Hvorfor er jeg på jobb da? Skulle ikke jeg være ferdig på jobb nå da? Jeg er flau på jobb. Noen ganger er det ingen vei utenom, og man må dumme seg ut litt foran kollegaene. Er det det som har skjedd nå da? Men hvorfor har du ikke kommet hjem fra jobb enda? Der kom du hjem fra jobb. Og det er 2 hele dager til neste gang vi skal jobbe. Da blir det en litt av timelapse. Jeg tror det er på sin plass, ja. Ja, kanskje det. Boom! Ok, bra timelapse, Jonas. Bra timelapse. Jeg så nå at royalty-rapporten begynner å gå ned. For noen dager siden så var den på sånn 4 000 millioner. Nå var den nede på 1 500, fordi royaltysa, de går litt sånn ned etter hvert. Så der tjener vi mindre penger nå, men i løpet av denne timelapsen her så har jeg drivet og malt med Else Kåss Furuseth og tjent masse penger på det, og hun gikk opp en milepel til. Hun gikk opp til ekstraordinær maler, så nå, det tror jeg er siste milepel-greier, så nå skal hun bli enda bedre maler da. Hun tjener enda mer penger på det. Men i dag skal Jon på jobb, og det gleder vi oss veldig til. Hvis jeg nå bare skal gjøre han helt klar for det. Så skumba, da tror jeg kanskje han blir leken. Nå får vi se da, om han tar skumba da, så blir han leken. Eller er det noe annet man blir da? Det husker ikke jeg helt. Else, hva skal du gjøre etterpå? Altså, etter at du har spist, så kan du gå på do, og så kan du ta deg en tankefull dusj, og så kan du begynne å jobbe videre med dine maleferdigheter. Sånn, skal vi se om Jonneren blir leken av å ha boblebad. Det ble han. Så bra. Han er egentlig klar for å jobbe nå, han. Hva er det han trenger å bli bedre på? Komedie av Max, matlaging av Max og skriving av Max. Det er jo ingen grunn til at du ikke skal skrive et mesterverk. Jeg skjønner ikke hvorfor du ikke gjør det. En ting du kan sette deg her da, og så kan du skrive en sjangerbok, og det kan være en lekenbok. Det er sikkert kjempesmart nå som det er leken. En ting jeg tenkte på her oppe er at det tar ekstremt lang tid å sove, så jeg vil sjekke om det finnes en bedre seng. Nå der, vet du hva, jeg tar utgangspunkt at det finnes en bedre seng, og så tar jeg bare av. Den der senga var det jeg hadde. Energi 6, utløp for stress 4, utløp for ubehag 4. Ok, ikke sant. Energi 10, utløp for stress 10, utløp for ubehag 10. Den senga her er jo faktisk bedre. Ok, da får vi en sykt mye bedre seng. Mer enn dobbelt så bra er den sengen der. Ok, rart vi ikke bytta ut det tidligere. Da kan vi gå tilbake til verden. Hvordan går det med Elses Kåss Maximessa? Blir det noen maleri her? Stort realistisk maleri. Det blir bra, vet du. Der er du ferdig med maleriet. Selv den er til samler, og så kan jeg ta og reparere den der, og Else. Så tenker jeg det blir eksepsjonelt bra. Jon blir bedre og bedre til å spille dataspill. Sa ikke jeg til deg at du skulle ta og skrive en lekenboka? Skriv sjangerbok. Nei, jeg kunne det tydeligvis ikke. Ja, men nå er det snart jobb. Nå må jeg bare sørge for at alt er helt perfekt når du skal på jobb. Ta en kjapp tur på do. Ta og vask hendene og pust hendene. Ta og tilby massasje og Kyss Else. Vet du hva? Du skal ikke gjøre disse tingene her med Else. Stopp. Du skal tulle med Else, du. Du skal være morsom. Gjør en etterligning kan du gjøre. Og så kan det være morsom å fortelle en morsom historie. Så du forlenger lekenheten din. Så nå er det bare en time til du skal på jobb, er det ikke det? Jo, det skal være det. Jon har dratt på jobben. Bra. Nå skal vi se da om det går bra på jobben. Jeg lurer på, det er ikke sikkert vi rekker å få den forfremmelsen denne gangen. Han er i leken. Nei, nå er han i selvsikker humør. En velstelt sim er en lykkelig sim. Tipp-topp, superfresh. Pusten er skikkelig fresh, ok. Og det her er ikke nok trening, ok. Ja. Gå i hvert fall oppover da. Det går tregt oppover nå, ass. Ja, hva er det Else driver med? Kanskje passe på at hun gjør et eller annet konstruktivt da. Else, du kan jo ta og male mer du. Det er jo liksom din greie. Realistisk maleri, stort. Sånn, bra. Jeg har en liten følelse av at når jeg maler med Else, så er det aller best at jeg maler den samme typen bilde hele tiden, fordi da føler jeg at hun blir bedre på akkurat den typen bilde. Det vet jeg ikke om er faktum. Kanskje noen av dere kunne fortalt meg det. Jeg har skrevet det i kommentarfeltet. Oi, det går tregt oppover! Nå er det bare 2 timer igjen av jobb, og vi har ikke kommet til neste grønne firkant engang. Altså, nede i hjørnet her, den grønne, den mørkeste av de grønne 5-delene på den streken. Er du ferdig alt? Det er det, vet du. Nei, det var ikke spesielt bra. Selv det. Det har tjent ganske mye penger. Selvsikkert maleri, det kan ta, vet du. Der er vi nesten over i den neste grønne streken. Går fremdeles oppover her. Der er vi tilbake fra jobb. Hipp hurra! Og Newberg kom på besøk. Han er mye på besøk hos oss. Det synes jeg er særdeles trivelig. Ta og tilberedd tortellini med hummer. Oi, det vil du. Det er ikke nødt til å dø. Å, fullført et mesterverk. Det er bra. Å, det kan jeg selge for masse penger. Er det fint, eller? Kan jeg se litt på hvordan det ser ut, kanskje? Oi, se der, en racerbil. Vi henger det der. Men skal Else få lov til å selge det, da. Hun er sikkert stolt av det. Der har du fullført et mesterverk. Ok, nå skal jeg sjekke en ting. Om jeg tjener mer på rammen. 2320 kaster nå. Så rammer jeg det inn, og så kan jeg fremdeles bare selge det for 2320. Så det å ramme det inn har ikke noen ting å si i forhold til maleri. Fortsett med tortellini med hummer, jeg gjør det. Wow, se, den retten der ser deilig ut, altså, mann. Oi, det var mye arbeid. Ja, nå må du skynde deg før du tisser i buksa, da. Og der er Joachim, han er kjempeglad. Så man spiser mat når man er et spøkelse, ja. Jeg er kjempeglad da, kompis. Havregrøt. Ja, du bare satt den der, du vil ikke spise det. Bøller litt rundt, da. Gøy å være hjemsøkt av Joachim, da. Der, å, tortellini med hummer. Nam, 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 nam. Spis den nå. Når du har spist den, så tror jeg du bare må løpe på do. Hvis du ikke tisser i buksa, da, for den tid. Å, sitter og prater med den gode gamle spøkelsesvenn Newberg. En mann som ikke tok ungdomseliksir, så han levde ikke like lenge som deg, Jonern. Han tok deg igjen i alder, og så døde han dessverre. Men det er jo bare i dette spillet. På ekte så lever vår gode venn Joachim i beste velgående. Der hoppa vi inn i den, og så kan du ta og gå og legge deg. Synes jeg. Prøve den nye senga nå. Det blir digg. Det står 2 piler opp der siste gang, og nå står det 2... Blir det noe mer enn 2 piler da? Nei, det holder seg på 2 piler. Ja, kanskje det ikke er sånn. Jeg husker på Sims 1 så var det sånn det kunne komme sånn 6 piler på siden der. Nei. Nei, sto du opp nå? Oi, det er irriterende det. Ja, klokka er jo 8 da. Og du skal på jobb i dag, Jonern. Oi, det her er ikke bra. Du skal på jobb i dag, og du har ikke begynt din daglige... arbeidsoppgave, og du må sove mer. Ok. Else, ta et abstrakt maleri nå da. Et stort abstrakt maleri. Oi, nå tvang jeg til det uten å spise. Det var ikke noe særlig da. Ta heller og server frokost, du. Ta og server. Tullete gummibjørnpannekaker. Ja, så Jonern, må vi se på deg da. Du må sove litt til. Du skal på jobb klokken 17.00. Nå håper vi på forfremmelse. Der kom royalty-rapporten. Nå er den bare på 1400. Det blir mindre og mindre og mindre for hver dag som går. Og de pannekakene du skulle lage da, hvordan ender de opp med å se ut, Else? Det er jeg ganske spent på. Oi, sann. Åh, det ser digg ut! Åh! Vet du hva? Jeg tør ikke la deg sove mer akkurat nå, så vi må rekke å gjøre vår daglige oppgave, så får du heller bli litt trøtt på jobb. Nå skal du ta og spise tullete... Vet du hva? Du trenger ikke spise tullete pannekaker ennå, fordi du kan gjøre oppgaven din først. Jeg tror 4 sånne runder skal holde. Og så kan jeg ta og spise en tullete pannekaker. Else, sønnen din er på besøk. Sønnen er invitert. Sånn. Ja, etter at du er ferdig å male. Wow! Få en sinte nå. Øverste nivå i maling! Wow! Det gjorde Else nå. Det er kjempebra. Da er vi ganske langt på vei. Veldig mye som skjer i denne episoden her, men det er litt slags spennende. Men det store spørsmålet er, får vi en forfremmelse? Eller får vi ikke en forfremmelse? Åh, fy søren, det er dårlig tid, altså. Hvor langt er vi på vei? 50% ferdig. Der ble du leken. Det er bra, det trenger vi. 75% ferdig der. Kom igjen. Boop! Ferdig. Da løper du rett og spiser. Sånn. Det er bra. Nå er du leken. Og nå blir du også mett. Etter dette kan jeg gå på do. Nei, Else. Hva? Det skjer noe gærent i det huset her hver bidige dag, altså. Kjøpe dyrere ting til å ha på badet, kanskje. Kanskje vi rett og slett må det. Lett at du deler da, det føler jeg. Å, du lekte i det først, ja. Ok, det er en barnslig fjasejente. Sånn! Å, da ble skitten en don. Å, det er ikke noe særlig bra at du driver og rengjør den da, Jonern, fordi det er vel ikke så veldig morsomt. Da mister du vel lekenheten. Sånn. Ok, det er bra. Nå begynner du om en halvtime. Ta deg en lur inntil deg, som du er gul på energi, vet du. Det er ikke bra. Sånn, nå må du stikke på jobb. Da løper vi på jobb. Skal vi se hvordan det går i dag. Og her kom det opp noe mens Jonern var på jobb. På en stand-up-duell går en av de andre komikerne for underbuksehumor. Jon kan godt synke ned på samme nivå, men det er altså en mulighet å heve seg over det og droppe grisevitsene. Hva sier du? Kjør uten grisevitser. Ikke gjør det samme som han du konkurrerer mot. Hva står det da? Var det riktig valg? Var det riktig valg? Ja, alle liker det gjennomførte settet til Jon, og den uventede vendingen skapte en overraskende kontrast. Jon vinner lett. Dødsbra, mann. Dødsbra, mann. Da krysser vi fingrene for forfremmelse i dag. Nei, nei, nei. Nå er Jon kjempetrøtt. Men kan vi klare det? Det er 2 timer igjen i jobben nå. Kom igjen. 1 time igjen. Kom igjen, Jon. Jeg vet du er sliten. Åh, vi er så nære. Vi er så sykt nære. Og nå er det 2 dager til neste dag på jobb. Ok, da timelapser vi frem til det. Vi skal gå opp. Da er det en time til vi skal på jobb med Jonern. Nå må vi bare sørge for å bli i et lekent humør. Og der er vi lekende! Og vi kan bare fyke av gårde på jobb. Hun frøkene her begynner å bli ganske dreven på maling. Var det et mesterverk hun malte der da? Det var det dessverre ikke. Hun har et ønske om å male et mesterverk, skjønner du. Så da prøver vi på det på nytt. Selvsøkermaleri. Jonern er på vei på jobb. Ok! Og nå har oppgjøret time kommet. Siste forfremmelse nå. Ja! Da er vi i nivå 10 med Jonern. Jeg er så sykt spent på å se hva som står når han kommer tilbake nå. Vi går fra stand-up-stjerne til... Ok, det er 1,5 time til han er tilbake. Kom igjen! Jeg lurer på hvor ofte må jobbe deg. Jeg lurer på hvor stor bonusen er. Jeg lurer på så mye. Kom igjen. 3, 2, 1, 0. Toppunderholdning! Få en Sim til å nå øverste nivå i entertainerkarrieren. Showsjef. Ok, ok, yeah, yeah, yeah. Daglig oppgave, hva trenger vi dette nå? Vi kan jo ikke gå høyere opp, jo. Hva betyr den der, da? Kan vi fremdeles få en forfremmelse til? Ja, la oss lese her da, hva som står her nå. Jon har blitt forfremmet til showsjef. Han kommer til å tjene 164 mer millioner i timen. Totalt 474 per time. Han har også fått følgende bonus. 5534. Han er i nivå 10. Det betyr at vi kan starte en humorbutikk, tror jeg. Dette skal jeg lære meg mer om til neste gang. Tusen hjertelig takk for at dere så på, og ha det bra!